Silla kongen driver ikke med netthandel og nymotens greier. Riktig nok har han laget seg en pop-up-shop, men den bygd opp på gamle måten. Det som viktig I dag på meg, når jeg kommet her til Oasen, først av alt for å vise meg frem til damegruppe og kameratflokken min. Altså det vil si skikkelig til godt nynorsk fangruppe. En tilhengerskaren. For nå har jeg jo ikke vært vekk. Jeg har jo vært I Midtøsten, jeg har jo vært til kyss. Og jeg vil vise meg frem for folket slik at de ser at den gode gamle sillagongen Arvid Otto Sildenskjold Mørk, han fremdeles I sin fulle manndomskraft. Og da hadde jeg krambu på Oasen her for 10 år siden, og det var en veldig positiv opplevelse. Og når det bøg seg en anledning nå, etter jeg ble en pensjonist, så åpnet jeg så I krambu, og ledelsen her på Oasen har lagt det veldig godt til rettes for meg, og jeg fikk gode betingelser, og fikk ta meg ut, som du ser, og jeg liker veldig godt å ta meg ut, og det jo handel og sjøfart vi har holdt på med. Nå vi I finstua. Ja, du kan si vi I hvert fall I en antikvitetshandel av den gode gammeldagse sorten. Og så har vi jo gjort dette her for å skape et miljø og en stemning. For det viktig at folk kommer I rette stemningen nå I disse førjulstider. Vi jo litt trøtte av pip, skal du ha kvitteringen? Pip, skal du ha kvitteringen av dette rullebåndet. Så dette her altså en god gammeldags, kan jeg si, krambu og landhandel. Og her jo da, kan du si, min avdeling. Jeg må mest stille meg bak. Ja, nå må du være handelsmann. Ja, og her har vi da gammeldags røykemakrel fra K-fisk. Vi har gammeldags himatorka og himarøkte laks, ser du. God lutefisk har vi. Herlige, flotte julasild med de rette etikettene. Julasild, Sildenskjold, gledelig jul med bildet fra Skudenes havn. Og her det da innhold og varedeklarasjon som det skal være. Og så naturligvis kvalitet testet og godkjent av sjefen. Altså meg, det må vi jo ha på. Og så har vi her et godt gammeldags grindabygg. Jeg vil forklare litt om det til nye sjåarer. En unge sjoarer. Dette grindabygget her, det lagt på Bømlo, spesielt for meg, av Bømlo stokk og sag. Og det kystlaget I Bømlo, som jeg møter sammen med på kanaldagene og I andre plasser, og de har lagt dette her til meg med gammeldagse grindaverksbygg, og det den teknikken som vikingene brukte, og bøndene som bygde utløret så rett. Du ser det. Hva sier kundene? Folk handler jo så mye på nett nå, men kommer de til deg likevel? De kommer heldigvis til meg. Fangruppen min altså, de gamle kjeringene, unnskyld. De pene damene, de kommer litt opp I året. Og de eldre herrene, de galante og galantierer. Og de gammeldagse som vil ha lukt I nasarborene. Og vil ha tennene til løpe I vatten. De kommer her, men jeg savner ungdommen. De spør jo hva dette her for noe. Og da sier jeg at når de har striper, så det enten makrel eller tiger. Og når de har et annet mønster, så som sille, så det enten slange eller sille. De må jo ta det så til de. Men jeg savner ungdommen, men når de kommer inn her og får smaker, så det altså god greie. Du ser denne laksen her for eksempel, det jo en fantastisk fin laks, og det altså sånn som torka I spekje. Det veldig viktig å få det I spekje.